Kapittel 17. Interaktiv. Da. Ja? Det er et spørsmål. Det er at den er noe som har vært bak. Ja. Er det i selv krypteringsalgoritmen, eller som implementasjonen? Det er i delvis i selve algoritmen, men ofte i implementasjonen. Det kan enten være i programvaren, en sånn egen inngang, eller det kan være i hardwareen. Men i siste Economist, så står det noe om det der. Så jeg skal kopiere det opp, og så legge det ut på nettsiden. Slik at dere kan se på det. For det er forferdelig interessant, fordi at USA har jo vært i toneangivende når det gjelder internett. Sant? Fordi de har vært tidlig ute med utviklingsteknologien. De laget ARPANET allerede i 1969. Det er bare på web at Europa har vært ledende, og Østen har jo lagt bak på software hele tiden. Så CERN laget web, men amerikanerne laget e-post og de kommunikasjonsprotokollene, og de er de store firmaene, sant? Google, Facebook, Apple, Microsoft, Intel på chip. Og hvis ikke vi kan stole på de, så blir det veldig vanskelig, for vi er veldig avhengig av de. Og det er klart at det her er en diskusjon, sånn cloud computing. Vil du at alle firmadataene dine skal lages hos Google, og at NSA får lov å komme inn og se på de? Det er ikke sikkert. Jeg tror nok hvis jeg drev et firma i dag, at det ville vært litt paranoide. Og som det er sagt i diskusjonen, i fjor, så var det spørsmål, det var en del, da mente man det var noen paranoide som mente sånne konspirasjonsteori, at NSA hadde sånne bakdører. Men nå jo, er det bevist at de har det. Så nå er spørsmålet, har de det overalt, eller bare noen steder, og hvordan ser de egentlig ut? Hva kan de gjøre? Så ting har skiftet veldig fort, fra at man var en del sånne der litt paranoide folk som antok at de hadde. Nå vet vi jo alle at de har det. Og USA har veldig dårlig overvåkning av disse her organisasjonene sine. De har jo hatt veldig dårlig kontroll med CIA før, og nå har de dårlig kontroll med NSA åpenbart. Så det er jo farlig. Og det er jo mange tyske politikere og andre som sier ikke bruk cloud computing, har ting laget i Europa, bruk av europeiske firmaer, som er helt sikkert ikke driver overvåkning. For det her vil ikke være tolerert i Europa, vet du. Hadde noe sånt skjedd i Europa, så ville nok sannsynligvis regjeringen måtte gå. Men amerikanerne er mer lemfeldige her. Så det betyr nok at du må regne med at de dataene du har på nett, de er synlige på en eller annen måte for alle. Men det er selvfølgelig kostnadsspørsmål. På et lite firma i Norge så er det ikke sikkert at noen gidder å bruke penger på å dekryptere deres informasjon. Men det er klart, sitter du på verdifull informasjon, så må det være fristende. Og de sier jo ennå at de overvåker businesskommunikasjon, men da for å finne ut om finanskriser eller angrep og andre ting. Men det må være uhyre fristen å bruke den informasjonen økonomisk. Så man må passe seg. Og privat er jo regel. Ikke legg noe ut på internett så ikke du var på forsiden av avisen. Det tror jeg er en god regel. Skal du diskutere noe skattesnusk og andre ting, så bruk telefon. Telefonen kan overvåkes, helt klart. Men det koster mye penger, og det er juridisk sett vanskelig for politiet å få tilgang. Men skriv ikke en e-post om sånne ting som ikke er lovlig. Hvis jeg, når noen søker på stillinger og vi skal sjekke opp referanser, så sender jeg ikke noe på e-post. For det svaret får du tilbake igjen, det er GPP-svar. Du ringer. På telefonen så føler folk seg trygg. Da kan de si, jeg må ikke finne på å ansette han i en tusselader. Og vi skulle gjerne blitt kvitt han, det ringte en fyr som søkte fra en annen høyskole. Og ja, vi skulle gjerne blitt kvitt han, må ikke finne på å ansette han, vi har så mye problemer han hele tiden. Sånn kan folk si på telefon, men de kan ikke si det på en e-post. Du må aldri si ting på e-post. Alt som du skriver på e-post da, må du regne med er synlig for andre. Og det kan være synlig for andre fordi du skriver feil avsendadresse. Så disse politikerne blir tatt med sånne kompromitterende e-poster, så er det fordi det er dumt. For regel er at du sender ingenting kompromitterende på e-post. Det kan selvfølgelig være uheldig at feil person får se deg, men du skal på en måte vite at det kan skje. Ok, interaktive system. Dette her er et svar på det vi har diskutert før, med at vi har lukket deler, formaliserte deler som maskinen tar seg av,
og åpne deler som mennesket tar seg av. Så mennesket er god på noe, og maskinen er god på annet. Vi er heldigvis god på forskjellige ting, og det ideelle er jo da å koble sammen menneske og maskin. Og skoleeksempelet er jo tekstbehandling, der maskinen tar hånd orden på layout og bokstavene, og vi tar hånd om mening, grammatikk og ordvalg. Maskinen kan hjelpe oss litt her, med å si at det heter ikke he have, det heter he has på engelsk, og de kan foreslå at du har stavet ting feil, men det er vi som er i kontroll. Og all mening kommer fra oss. Så samspillet her gjør det mulig å få dette til. Så kan vi utnytte oppgavedeling med en menneske og maskin, sånn at vi kan ha innsjekkingsautomater for å effektivisere prosessen, og det blir mer og mer av det nå. Hele ideen nå i sånn effektivisering av logistikkjeder er at kunden skal gjøre mer. Og vi ser det på flyplassene stadig mer. Nå har vi jo hatt en sånn elektronisk gate ved siden av den manuelle. Nå er ideen å fjerne den manuelle og kun ha en elektronisk gate. Jo, det vil være en person i nærheten du kan spørre hvis det er et unntak eller maskinen ikke kan lese billetten din. Men ideen er nå at nå skal vi nå lage et standardsystem. Her må de ha brukt masse penger, for det har vært veldig mange forskjellige system. Sant? Det har vært fingeravtrykk og kortleser og skannere, tusen ting. Men nå skal de ha et felles system for alle norske flyplasser. Og ideen er at de aller fleste passasjerene skal gå gjennom den elektroniske innsjekkingsboksen. Så har de da en person som tar unntakene. Det er selvfølgelig for å effektivisere, men de må ha den ene personen, for ellers får du problemer hvis ikke maskinen kan lese koden din. Vi kan ha kundene taste inn ordren i et webskjema, men kan bruke telefon og e-post mer som unntak. Så ideen er, la kunden gjøre mer. Hvorfor det? Kunden har ingen lønn. Kunden gjør ting gratis. Det er hoteller også. Det er sånne byhoteller der du sjekker inn selv. Sjekker inn via automat. Du får et nøkkelkort ut. Det bruker du på rommet ditt. Ingen betjening i resepsjonen. Men de har en vakt, så du kan trykke på en knapp og få kontakt med vakten hvis det skulle være noe unntak. Den er ikke for idioter. Professoren fra UiO, det er derfor vi bruker denne her, hadde vært meg, så hadde jeg selvfølgelig ikke tatt det eksempelet. Han fikk en bagasjelapp, satt kofferten på båndet, skannet bagasjelappen, og så at kofferten forsvant. Fikk han igjen etter 3 dager. Sånne ting er veldig vanskelig å hindre elektronisk. Du kan sjekke at det står en koffert på båndet, men det er vanskelig å kontrollere at merkelappen henger på kofferten. Du kunne sikkert lage sted på det også. Et eller annet når du teiper den rundt og kobler sammen, så blir det et eller annet synlig som ikke var synlig før du teipet den rundt kofferten. Sant? Du har jo sånn limparti på baksiden der du trekker av en lapp. Jeg sier den lappen gikk rundt på forsiden og skjulte strekkoden, så først ved å trekke av den lappen, så fikk du se strekkoden. Du kunne sikkert hindre noen sånne tabber. Ja, du skal jo gjøre det da. Ja, det er også en myte. Men da vil ikke han gå, sant? Så, men akkurat det her er veldig vanskelig å sjekke, da. Men stort sett så finner jo folk ut av det. Så vi øker effektiviteten med å gi ansatte gode verktøy. E-post og andre kommunikasjonssystemer klart effektiviserende. Jeg mener jo at vår undervisningsbelastning her på høyskolen skulle økt fordi at vi har fått mail og internett. Det er så mye mer effektivt å ha et kurs i dag enn å ha et kurs for 20 år siden. For 20 år siden så måtte jeg, alt som skulle kommuniseres med studentene, måtte bruke oppslag eller dele ut papir, øvingsoppgaver, sånn, alt materiell. Du måtte lage kompendier, sånn, sette sammen artikler, gå ned og få de trykt, telle de og så videre. Men nå ligger alt på web. Sånn. Det er klart effektiviserende. Men høyskolen har ikke tatt inn den effektiviseringsgevinsten. De bruker altså penger på datastyret, men tar ikke det inn igjen. Men jeg mener du kan være tatt inn med å øke undervisningsbelastningen. Fordi at det er så mye mer effektivt. 3D-tegneprogramindustrien har revolusjonert måten man konstruerer på. Og klart nå når man får 3D-printer i tillegg, så kan man også printe prototypene av disse tegningene her, for å sjekke ting i år. Planleggingssystemer effektiviserer.
Det der det kompleks planlegging, så kan vi lage system for å lage mer effektivt system, så man gjør ting i riktig rekkefølge. Der er det mye å hente. Og der er det ren gevinst. Hvis du produserer ting i riktig rekkefølge, så bruker du mindre material enn ellers, mindre ressurser, mindre rentebelastning, uten at det koster noe som helst. Så har du store systemer, ERP-systemer, som understøtter masse oppgaver i en bedrift. Så ideen er å utnytte menneskelige egenskaper som fleksibilitet, samtidig som vi har datamaskinens effektivitet. Vi bruker altså interaktiv databehandling, men vi gjør altså våre ansatte mer effektive ved å gi de gode systemer. Ikke at det er mer effektivt å være student i dag, ved at biblioteket har du tilgang til fra PC-en, artiklet ligger her, og så videre. Du kan kommunisere med andre, med e-post og Facebook, og så videre. Når vi kom til bygget her i 95, fikk vi sånne telefoner som det her. Med masse knapper og funksjoner. Så gjorde vi en undersøkelse som viste at 95% brukte bare to funksjoner. Det var ta røret når det ringte, og tast inn et telefonnummer. De andre 5%, de brukte det å kunne sette en telefon over til en annen. Hva var problemet her? Problemet var at det var et lite tastatur her, men veldig mange funksjoner var skjult bak knapper og koder og andre ting. Du kunne trykke på en knapp her, er på forelesning. Går du på forelesning og kommer tilbake igjen, så glemmer du å trykke på knappen, for det var ingen markering som viste at den knappen var lyst. Det skulle være sånn du kom tilbake igjen og brukte datamaskinen, så gikk han av, sant? Et eller annet sånt. Så problemet er at funksjonene var komplekse, delvis skjult, ingen brukte de. Det er samme problem vi har med det videokameraet der, sant? Det er et veldig lite rødt lys som lyser når det er på, så jeg knapt nok ser uten at jeg har briller på. Og det burde egentlig vært en svær rød pære på den her. Men det har de i de faste auditoriene. Som blinker et eller annet når kameraet på. Så jeg ville merket at noe skjedde hvis den gikk av. Men poenget er at av og til så får vi så mange funksjoner at det egentlig reduserer nytten. For standardoperasjonen blir vanskelig tilgjengelig. Mye tid går med til opplæring, og systemet kan bli uoversiktlig som det telefonsystemet her. Så ideelt sett, vi snakket litt om det før, bør produkten ha et lag av funksjoner, der det enkle er tilgjengelig for alle, og så kan du trykke advanced hvis du vil ha tak i mer. Men dessverre er det sånn at de som lager disse produktene ønsker å selge de nye, ofte sære funksjonene de har, for det er jo disse forskjellene med den forrige versjonen, det er jo det de har jobbet med det siste året, det er disse nye tingene, og så vil de gjerne vise det til deg som bruker. Jeg ser samme problem med selv, jeg skal demonstrere et produkt, i stedet for å demonstrere kjernen i produktet, får jeg veldig lyst til å demonstrere med det jeg jobbet med i går. Som er veldig dumt, for det første ikke er det kjernen, for det andre er sikkert feil i det, fordi jeg har nettopp jobbet med det. Ja, så lagdeling gjør det enklere for brukerne å få tilgang til det her. Ja, denne har vært brukt mange ganger før. Kundens virkelige behov, det er disse, en enkel disse. Og så er det mange forskjellige ideer på hvordan denne her kan konstrueres. Noen som ikke er så veldig gode, og så videre. Så finn ut hva kundens behov er. Lag det systemet. Nå er det selvfølgelig problemet at det er ikke alltid at kunden klarer å uttrykke sitt behov. Det er et kjempeproblem. Og kunden kan ha ideer om løsninger som egentlig ikke er gode. Så det vi skal gjøre når vi lager datasystemer er å forstå kundens behov. Hva er det kunden virkelig trenger? Og så bygge derfra og lage det. Det kan være enkle system eller komplekse system. Jeg har en figur i boken som sier noe om effektivitet. Oppå her. Hva slags område du kan bruke produkter på? Ta programmeringsspråk, sånn som vi bruker Visual Basic, som vi lærer i IB151. Det kan du bruke til nesten alt av databehandling. Det er så å si ingen begrensninger i det. Det kan være noen sære ting du må bruke noe sånn grunnleggende maskinkode i. Med stor strekk, sett dekker programmeringsspråk alt. Så kan vi ta en applikasjonsgenerator, og et godt eksempel på det er Access, som vi bruker.
det begrenser til visse ting, for eksempel Access er ikke særlig god til grafikk. Men det er veldig effektivt innenfor sitt område, men området er litt begrenset. Hvis jeg skal lage komplekse grafiske funksjoner, så lager jeg de i et annet programsystem enn i Access. Så har vi regneark, igjen begrenset i forhold til Access, men veldig effektivt til sitt formål. Sånn? Hvis du holder på med formlag og regnskap og den budsjett og den type ting, så er regneark flott. Og så kan du ha en kundeorientert applikasjon som gjør en spesifikt begrenset jobb, men gjør den jobben veldig effektivt. Og selvfølgelig ytterpunktet, det er en klokke, den her er ikke digital, men den gjør en jobb forferdelig enkelt brukergrensesnitt. Jeg kan se på hva klokken er uten å trykke på en eneste knapp. Sant? Men den kan ikke gjøre så mye annet enn å vise tiden. Så den er veldig begrenset. Den vil komme opp en sånn strek her, uhyggelig effektiv, innenfor sitt snevre område. Men når det gjelder å vise tiden, så er den mye bedre enn PC-en, enn mobiltelefonen og alt annet, for du gjør bare sånn, og så ser du tiden. Så du får en sånn trade-off her mellom bredde og dybde. Men så klart, når man lager ting for firmaet, så er det her man forsøker å være. Et system som dekker firmaets behov, ingenting annet, men som er veldig effektiv innenfor det området. Vi skal komme etter hvert noen eksempler. Ok, vi mennesker, vi bruker ikke totalsystemet, og vi har ikke elektronikk på samme måte som datamaskinen, og da må vi ha disse her periferienhetene for interaksjon. Og det kan være kamera, det kan være skjermer, det kan være tastatur, det kan være tabletter, det kan være hubber, mus og høretelefoner og så videre. Så ideen er, fra en elektronisk verden over til lyd, da må du ha en høyttaler eller øretelefoner. Fra mekaniske bevegelser, trykke på tastatur, til koder, bruker tastatur til, mus, fysisk bevegelser til posisjon, så alle de her, de gjør det mulig for mennesker å snakke med datamaskiner. Og for datamaskinene å snakke med mennesker. Inndata, tastatur, mus, touch, stemme, bevegelser. Utdata, skjerm, printer, lyd, bevegelser. Utdata som beveger seg, en robot. Den overfører koder, bits, til bevegelser. Sveise en bil, for eksempel. Printer, koder fra datamaskinen blir trykt på papir. Skjerm, koder fra datamaskinen blir tegnet på skjermen, som bokstaver. Så her er input, og her er output. Og det gjør vi fordi vi mennesker har litt andre egenskaper. Vi har ikke en sånn USB-tilknytning. Lesebrett, iPad, Samsung Galaxy, stor suksess. Mange bruker også mobiler som PC, og PC-salget synker. Og noen sier at PC-en kommer til å forsvinne. Men det er selvfølgelig torsket, for her må vi skille. Lesebrett og mobil er for konsumenter. De som stort sett skal bruke andre sine system, innhente informasjon. PC er for produsenter. Hvis jobben din er å lage noe, det kan være å skrive bøker, det kan være å skrive dokumenter, det kan være å lage dataprogrammer, så kan du ikke klare det bare med en telefon og et nettbrett. Så produsentene, de trenger godt tastatur, god mus, store skjermer, kraftige maskiner, store datalager og så videre. Grunnen til at vi har fått dette skiftet er at før var det bare PC, og da måtte de som var konsumenter også bruke PC, selv om du bare brukte PC-en til å være på Facebook og lese VG på nett, så måtte du ha en PC. Men i dag kan du flytte det over til mobilen din eller til et nettbrett. Og selvfølgelig, noe produsent kan vi ha på mobilen. Vi kan skrive inn meldinger, vi kan skrive kommentarer på Facebook og trykke likes. Så litt produksjon har vi, men det er stort sett innenfor enkle ting. Når jeg skal programmere, så har jeg en veldig stor, veldig god skjerm hjemme. Men så går jeg da opp på kontoret, og her oppe har jeg to store skjermer. Og når du skal programmere, så er det viktig å ha plass til veldig mye. For da slipper du å søke frem ting, da kan du bare se på skjermen hvor du skal ha ting. Så de to skjermene er så viktige at de gidder å gå, det er ikke så mange hundre meter, opp på kontoret. Her er et godt eksempel, stemmestyring. Og du kan kjøpe noe som ferdig pakker.
helt fra 60-tallet så hadde en idé om at maskinene skal styres med stemmen. Og det har vært veldig begrenset teknologi frem til nå, men nå begynner den å bli tilgjengelig i rimelig gode varianter. Et problem er at de fleste systemer er basert på engelsk, og da nytter ikke det å snakke engelsk som en nordmann, du må snakke engelsk som en engelskmann eller amerikaner. Hvorfor ikke den teknologien fått større gjennomslag? Er det noen som har det? På åpenbart har ikke det ikke mye stemmestyring du ser rundt omkring. Det kan være litt på mobil, du sier ring Per, kan du si til mobilen din. Nei, det ene er at mens ring P er ganske klart for oss, så er jeg ikke helt klar for en datamaskin. Jeg installerte Bluetooth-system i bilen med skikkelig mikrofon og sånne ting. Og jeg fant ut at nesten, jeg måtte si det mange ganger, sant? Og da var det nesten lettere å ta opp telefonen og trykke på knappen. Altså. Og det er bare for at støyen fra dekkene, og den støyen du har i en bil, den er ikke, datamaskinen er ikke særlig flink til å plukke ut mening fra støy, mens vi mennesker er utrolig flinke til det. Mønstergjenkjenning er vi gode, for vi sier ut, vi sier det er støy, og det har mening, og på en eller annen måte som ikke er helt forstått, så klarer vi å skille ut meningen fra støyen også. Selv om støyen kan ha høyere lydnivå enn det som blir sagt, så klarer vi likevel å plukke det ut. Så det er et problem, det virker ikke 100%. Er det andre svakheter med den teknologien her? Ja, dialekt er et problem. Jeg har jo sett denne Apple Siri. Det er til og med noen nordmenn som har laget den første versjonen. Derfor heter den Siri, så Apple har kjøpt den. Og det er jo det enn at du skal ha stemmegjenkjenning. Og så har jeg hørt en sånn asiat der forsøke å si enkle kommandoer til Siri, og Siri forstår ikke dritten. Og NSB, det var noe sett norsk språkteknologi på Voss. De brukte noen 50-100 millioner på det, staten og andre, som skulle utvikle sånne stemmegjenkjenningsapplikasjoner på norsk. Og de gikk jo selvfølgelig til helvete, det var spådd på forhånd. Jeg skrev i avisen det kom til å gå til helvete, mens jeg startet opp. Fordi at norsk er mindre egnet for stemmegjenkjenning enn engelsk. I Norge setter vi sammen ord hele tiden, lenge og lenge ord, sant? Rasjonaliseringsdirektoratet. Mens engelsk har mer korte ord med mellomrom mellom ordene. Så det er nok lettere å lage stemmegjenkjenning på engelsk. Men selv på engelsk har du problemer med disse dialektene, og at folk uttaler aksang og andre ting. Men NSB var jo dum nok til å sette det systemet i drift. Så skulle vi til rutetider på NSB, og det var til og med folk som var født og oppvokst i Bergen. Når de sa Bergen, så fikk de beskjed at det går ikke noe tog til Bjørgefjell, sa hun i andre enden. Så han tok ikke engang den riktige dialekten. Så vi gjorde en undersøkelse da, og så tipset det i Bergens Tidende, som hadde en veldig artig reportasje, viste de dataene vi hadde fått da, og så journalisten hadde jo også et kjempeproblem, og så han snakket med informasjonskonsulenten til NSB, og sa, ja, jeg hadde også problem i begynnelsen, men nå får det til, ok, hvor lenge skal man lære opp passasjerene til å bruke sånt system? Det virker ikke altså. Nei, så det er problemet med teknikken. Det kan være bakgrunnsstøy som gjør at man ikke hører hva du sier. Det kan være dialekter, aksang. Og så fordi at de tingene skjer, så må du ofte ha en bekreftelse. Så jeg sier ring P, og så spør han, vil du virkelig ringe Kari? Nei, sier jeg, sant? Og så er du inne i en sånn irriterende dialog. Men det er enda en grunn til at stemmegjenkjenning ikke er blitt særlig popularisert. Ja. Ja, det er sant hvis det var kommandoer og sånne ting, men det gjelder jo egentlig for all databruk, altså. Men har du det, hvis du eksempel på en mobiltelefon, så må du gjerne trykke noen taster for å kommentere den. Ja, det er det også. Ja, så at du... Ja, som du sier, altså, hvis du er på mobiltelefonen, så må du likevel trykke noen taster for å få i gang stemmegjenkjenning, og da kan du kanskje likevel trykke på taster for å gjøre det du vil gjøre. Det er ofte at vi ønsker kommandoer skal være 100% eksakte, og på tastatur og mus og trykkfølelse som skjerm, så er det lett å få til, via stemmegjenkjenning er det vanskelig. Men det er en hovedgrunn til jeg mener at dette ikke er brukt. Og det er at frekvensbåndet allerede er opptatt.
fordi at vi bruker stemme og tale i menneske-til-menneske-kommunikasjon. Og hvis vi i tillegg skal bruke det til datakommunikasjon, så får vi en rekke misforståelser. Nei, nei, nå snakker jeg til det kameraet der borte, nå snakker jeg ikke til dere. Sånn. Så, og da vil kameraet oppfatte det jeg sier til dere som kommandoer. Sånn. Nei, vi skal stoppe og snakke om det her. Stopp, sier kameraet, flott, stopp, jeg slår meg skyld av. Så problemet er at vi har bruket det der opp. Sånn. Du sitter på kontoret ditt og snakker med datamaskinen, og så kommer en og så sier hei Kai, og så står det hei Kai, kom inn i teksten. Sånn. Nei, du er veldig forsiktig, og så står det veldig forsiktig, for jeg holder på å snakke her. Så det er, du kan egentlig bare bruke de situasjoner der du er alene. Og det skaper en del sånne konflikter. Men jeg vet om forfattere som skriver mye, som da setter seg ned med et sånt stemmegjenkjenningsprodukt, sånn, de boksene her. Da bruker du noen uker på å lære opp systemet til din måte å snakke på, så du er inne med dialekter og din måte å uttale ord på. Og da tar den 98-99% av det du skriver. Og da slipper du å bruke tastatur. Veldig fin for de som er handicappet. Men med begrenset nytte for andre. Og hvorfor det? Hva? Det er raskere å trykke, ja, det er det ene. Men også det at i dag så er jo ikke det bare tekst vi dytter inn i tekstbehandleren. Vi setter på et bilde, så skal gjøre det litt mindre. Tenk om vi skal si det til PowerPoint. Ja, du flytter bildet litt, nei, ikke så mye, litt mindre til venstre, litt mer til høyre, og så gjør du det litt mindre. Nei, kanskje du skal dra det, sant? Du får en hel haug med kommandoer i stedet for bare å ta tak i hjørnet på bildet, og så dra det til riktig posisjon, sant? Så en tekst i dag består da ofte, ikke alltid, men ofte av layout informasjon, grafikk i tillegg til ren tekst. Og da faller jo stemmegjenkjenning gjennom fullstendig. Da er denne musen mye, mye bedre enn stemme. Så stemme egner seg kun for brødtekst. Men så har vi unntak. Og det er spesialsituasjoner. Og hva er spesialsituasjonen? Jeg nevnte handicappede. Sånn? Og det er fantastisk. Altså folk som er muskelproblemer, kan da styre rullestol ved hjelp av stemmen sin. Det er jo helt supert. Det er, så det er et helt klart situasjon. Det er også situasjoner der du, hendene dine er opptatt med andre ting. Kirurgen som holder på å operere på en pasient, kan da dokumentere det han gjør via stemme. Og så kan han kanskje styre det kameraet som styrer den som ser inn i pasienten via stemme. For da er hendene opptatt. Jeg vet om folk som jobber på borgerigger, de klatter rundt på riggene og sjekker med like hold, og så lurer de på om denne bolten her, når den blir montert sist, og så står det et nummer på bolten, så leser de inn i mikrofonen sin, bolt 1, 2, 3, 4, 5, og så kommer det, slår et datastem opp i stemmen og kommer tilbake informasjonen, sant? At den bolten var montert da plattformen var ny i 1985. Sant? Så kan han si, ok, denne bolten må skiftes. Så han kan legge inn beskjed til seg selv, han kan kontakte datasystemet, men det går da på visse typer ting. Det er ikke snakk om hvordan har du det i dag, eller pent vær og sånne ting. Det går på bolter og vedlikehold og utstyr og komponenter og den typen ting. Da er jo stemmegjenkjenning fantastisk, for han, begge hendene er opptatt, han holder seg fast i plattformen han, når han sitter og leser de tingene der. Og har ikke anledning til å ta opp en mobil, da detter han ned. Så det går ikke. Så det er unntakssituasjoner der stemme kan være nyttig å ha. Men som regel så er tastatur mye bedre, for det som du sier, det er fortere, og det er mer presist. Så det er ikke all teknologi som slår gjennom, og egentlig mener vi kunne sagt det her allerede på 60-tallet. Dette er ikke fremtiden. Det har blitt frykten også for, når du sitter og skriver på et stort dokument og skal legge inn i bildet med stemmestyring. Ja. Ja, rett opp. Neida, så det at det blir for upresist. Og så er det det som sagt at dette er at teknologien utvikler seg, tekstbehandleren brukes til veldig mye mer enn bare å skrive brødtekst, og all den layout-informasjonen, overskriftstyper, grafikken vi legger inn, den klarer ikke stemmegjenkjenning på noen fornuftig måte. Men så er det veldig viktig felt,
Men det er et felt som får betydning for unntakene og ikke for regel. Nei, da har vi 10 minutter igjen. Er det mer spørsmål? Nei, jeg tror vi gir oss her. Vi gidder ikke begynne på et nytt kapittel nå. Vi ligger i seg ganske godt an i forhold til planen. Ja, men ja. Nei, det får ikke lov å gå enda. Fordi at jeg... jeg skal ikke ha ny folder. Jeg skal ha den... Kom an. Vi skal se på øving, for vi har lagt ut en ny øving. Men dere har god tid på den da. Det er øving 3. Nei. Du får jo tilbakemelding, du bør få tilbakemelding fra øvingslærerne da. Ja, men altså, man får bare godkjent. Ja. Så vet man ikke helt hvor godt man har truffet på det man har svart på. Nei, men jeg kan godt gå gjennom en sånn, hvis dere vil, så kan jeg gå gjennom de øvingene og så si hva jeg ville skrevet på de da. Nei, jeg har ikke lagt ut løsningsprogram, men jeg kan ta det i forelesning. Det kan jeg gjøre neste gang. Ta de øvingene vi har tatt til nå. Ok, nå skal jeg si litt om denne her. Da skal vi evaluere websiden. Og det kan hende du må gjøre i mange sånne jobbsituasjoner senere også. Fordi at det kan hende at du skal finne ut hvilke firmaer som er flinkest til å lage websider. Og det kan hende at du får jobb om å evaluere websider til et annet firma eller ditt eget firma. Og vi tar posten, og det er ikke tilfeldig valgt, for på posten er det veldig mye å sette fingeren på. Og derfor er det på en måte ganske enkelt å komme med forslag til forbedringer her, mener jeg. Posten har hatt mange varianter av sine websider, og som regel har alle vært dårlige, og jeg er ikke sikker på den de har nå, den tror jeg kanskje er en av de dårligste. Så åpenbart, ja, og det er ikke vanskelig å lage gode websider, så hvorfor ikke de klarer å lage bedre enn det her? Ok, det første er, når du skal lage en webside, det blir klart målet. Og det er selvfølgelig viktig uansett hva vi gjør, om vi skriver en øvingsoppgave, eller skriver en artikkel i avisen, eller lager et datasystem, målet må være klart. Uten at du vet hvor du skal, så kommer du ingen vei. I riktig retning i hvert fall. Så hadde vi gjort denne jobben for posten, så måtte vi snakket med ledelsen. Hva er målet for posten? Hva som marked er det posten ønsker å satse i? Er det forbrukermarkedet? Er det businessmarkedet? Hva er det? For det er viktig. For det kan hende vi sier at denne websiden kan ikke brukes av vanlige folk. Men det kan hende at meningen ikke skal brukes av vanlige folk, at posten finner ut at noen og alt endrer seg, så er det businessmarkedet som er interessant for oss. Det er sikkert ikke sant, men vi måtte snakke med ledelsen. Nå er det ikke sikkert at ledelsen i posten er villig til å møte opp for oss. Så derfor må du lage en målsetning ut fra dine egne erfaringer med posten. Sant? Men det kan godt hende det vi liker bra, for ikke sikkert at ledelsen har klare målsetninger for bedriften. Så vi må sette opp mål, og hva kan det være her? Jo, det kan for eksempel være at postens webside skal gi, la oss forvente at dette er siden for privatpersoner. Og det kan du si med det første, for de har nå sett der Bring, og det er mer den profesjonelle delen, business-delen av posten. Så vi sier, vi antar at denne delen her, denne websiden, skal treffe det vanlige publikum. Og da vil jeg si vel, hensikten her er at publikum lett skal få vite informasjon fra posten, og skal kunne bruke tjenester som posten har, for eksempel om adressering og den typen ting. Men informasjon blir jo viktig, fordi at portotaksen endrer seg hele tiden, og det er ingen som husker hva det koster å sende et brev, og da kan det være greit til en ting som du vil gjøre med å gå inn her. Og så, når du skal teste websider, så er en veldig fin måte å sette opp en del spørsmål på forhånd. Og et helt typisk spørsmål her, hva koster det å sende et enkelt brev? Hva er billigste måte å sende pakke på 1 kilo? Eller 2,5 kilo for eksempel? Kan du sende sykkel med posten? Du kan tenke deg spørsmål som du og andre vil ha
og de ønsker å få svar på via postens websider. Hvordan omadresserer jeg posten min? Hva koster det å omadressere posten? Og så videre. Du kan gjerne få andre til å teste og i tillegg til deg selv. Det er greit. Og så til slutt, så skal du komme med en forbedring. Hvis dere vil ha et eksempel på det som jeg mener er en rimelig god webside, så kan vi gå inn på Flytoget. Altså posten er, som dere har sikkert fått inntrykk av, ikke noe spesielt god webside. Men ta denne her. Hva tror du folk som går inn på Flytoget sin webside ønsker å vite? Jo, nå går neste tog. Det står der. Så uten å gi noe mer data, så kan det hende du får svar på det du vil ha. Men du kan selvfølgelig si vis alle, og du kan søke her. Nå går jo togene begge veier. Hvorfor tror dere de skriver fra Oslo S til Oslo Lufthavn her, og ikke motsatt vei? Hvorfor er all informasjon her fra sentrum og ut, eller fra Drammen og ut, men ingenting fra Fornebu eller Gardermoen og inn? Hva? De fleste reser ut og skal på flyplassen. De, ja, men det er sikkert like mange som reiser tilbake igjen. Men hva er forskjell på han som reiser fra Oslo S og han som reiser fra Gardermoen? Oslo S har kanskje... Hva? Han sitter kanskje hjemme og planlegger. Ja, det var du ville sikkert si det samme. Ja, altså, når du lander, så lander du. Ja, du lander, og så går du, tar du med bagasjen din, og så går du bort på flytoget, og så går du ned og venter til neste tog. Trenger ikke den informasjonen her. Det er egentlig ganske uinteressant. Det kan hende hvis du har den lett tilgjengelig og gjør tid å kjøpe avisen før jeg løper til toget. Men det vil jo se på oppslagstavlen, så neste tog står det sånn. Så det er nesten lettere å se på oppslagstavlen enn å se på mobilen din. Så de har tenkt, de har satt seg ned og tenkt, hva er det passasjerene vi har? Jo, de vil ha tider. Vi viser de neste tidene, slik at de får se de. Her kan du søke etter flere tider. Og så kan du reise billettløst og registrere deg. Og det er et ganske fint system, for du betaler med kreditkortet ditt. Og så når du kommer hjem, så ligger det en kvittering som du har fått på e-post. Det vil si, hvis de har kjennet kreditkortet ditt. Hvis jeg har et nytt kreditkort, så kan jeg gå og logge meg inn etterpå, og så sier du, jeg har fått et nytt kreditkort, nummer det er det, og da kommer kvitteringen. Så du trenger ikke å registrere deg i forkant, du kan gjerne registrere deg i etterkant. Virker det smart, selvfølgelig. For jeg oppdager ikke at jeg ikke har registrert kreditkortet før etter at jeg har reist. Og jeg vil gjerne ha kvittering på den reisen nå, for jeg skal ikke betale den selv. Så da er det greit. Så her er det supersystem. Så alt som er viktig, det er her. På første siden, uten at vi har trykt noe mer. Dette her skulle posten satt på. Så her er et eksempel på en, det som jeg mener en god webside. Og så har dere posten som ikke er en god webside, men dere skal få lov å påpeke hva som er feil som er det. Dere har veldig god tid, skal ikke leveres før ut i oktober. Da skal vi gi oss. Men jeg skulle huske å si noe om det da.